tanken. Jeg kommer til å sulte. Før jeg driver og planlegger sånn at verden går under, og dette er de fem tingene jeg skal overleve på. Og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på Jubelkanalen. Mitt navn er Mina, og jeg driver YouTube-kanalen Mina Jakobsen til vanlig. Jeg har nettopp fått en melding av Rema 1000 med en liten utfordring. Hei Mina, vi lever for øyeblikket i en veldig spesiell tid, hvor det er viktig å ta gjennomtenkte valg. Vi utfordrer deg til å tømme alle skuffer og skaffe mat. Du kan i tillegg velge fem produkter du kan kjøpe fra Rema. Dette er det du skal spise de neste fem dagene. Jeg er så dårlig til å planlegge. Jeg sitter liksom ikke ned og tenker, ok, hva skal jeg spise på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag? Så første tanken, jeg kommer til å sulte. Du har under ingen omstendigheter lov til å kaste mat, så her gjelder det å tenke smart. Lykke til! Hilsen oss i Rema 1000. Hva er det egentlig har i skuffer og skap? Jeg er veldig flink til å lage middag utifra hva jeg har lyst på i dag, og ikke hva er det jeg har i skapet i dag som jeg burde spise opp. Det her er hva jeg fant. Pesto, pasta bolognese, kokosmelk, gulrøtter, ris, carbonara-saus, havregryn, philadelphia, tomatsaus og bananer. Hadde egentlig overraskende mye det går an å lage noe av fra før. Kanskje jeg ikke kommer til å sulte allikevel. Med den her så har jeg jo sikret frokost hver eneste dag. Det går jo både an å lage grøt eller bare ta den som den er, samtidig kan blande inn litt banan. Det er veldig godt på det der. Med pesto, carbonara-saus og tomatsaus så har jeg ganske mye pastaretter å teste ut. Kom også plutselig på at jeg har jo en lasagne i kjøleskapet fra i går. Og så enkel er dagens middag. Så, da er det på tide å skrive en liten handleliste. Det blir en veldig kort handleliste fordi det er bare fem ting. Ark. Det er veldig viktig å skrive handlelister, spesielt nå i denne hverdagen. Man vil jo ikke være i butikken lenger enn man må. Og hvis man på en måte vet hva man skal ha på forhånd, så er det mye lettere å bare fort inn, fort ut. Det første jeg kommer på at jeg trenger, det er pasta. Men jeg har sånn 1000 ting som passer til pasta. Så hvis jeg har pasta, så har jeg sånn 3-4 middager denne uken. Neste på handlelisten min, det må bli melk. I tanke på at jeg drikker te sånn 14 ganger om dagen. Og jeg klarer ikke å drikke te uten melk. Apropos melk, det passer jo også veldig bra til havregryn. Det var dumt å dra opp teen, jeg skulle bare skylt på at jeg trengte det til havregryn. Neste på lista, det må bli egg. Da kan jeg lage stekt ris, jeg kan lage pannekaker. Det fjerde på lista burde være baguette, fordi at jeg har egentlig ingenting å ha pålegg på akkurat nå. Jeg føler jeg driver og planlegger sånn at verden går under, og dette er de fem tingene jeg skal overleve på. Kinda en liten sannhet i det der. Det femte og siste på lista, hva skal det være? Tror jeg kunne klart å overleve på de fire tingene også. Hva med bare å kjøpe noe mer pasta? Da har jeg min lille handleliste klar. Eneste problemet er at jeg ser på klokka nå at den nærmer seg rushtid. Så jeg tenker egentlig at det er lurt å vente 1 eller 2 timer før jeg drar på butikken, bare for å være helt sikker. Så ja, vi ses når det ikke er rushtid igjen. Da er jeg klar for butikken og handlene. Det er alltid veldig lurt. Det som er veldig viktig om dagen er jo å spørre de rundt seg om de trenger handlehjelp, for det er jo mange som sitter inne og ikke kan dra på butikken om dagen. Så derfor jeg har satt opp en lapp nede i bohuslaget mitt, hvor jeg spørte om det er noen naboer som trenger hjelp til handling, for da er jeg ledig. Det er en litt annerledes tid enn hva vi på en måte er vant til fra før. Så det er mye regler og tiltak man må være flink på å følge. Og jeg vil si at jeg var ganske flink på å følge de tiltakene. Vaska hendene før jeg dro. Dro ikke på butikken i rushtid, sånn at jeg slapp å møte mennesker i det hele tatt nesten. Det var nesten ingen på butikken, som var veldig bra. God morgen. På dagens meny så består det havregryn til frokost med banan. Til middag blir det spagetti med carbonara-saus. Og til kveldsmat så blir det baguette med litt philadelphia. Og selvfølgelig 1000 kopper med te imellom, men det telles kanskje ikke som mat. Og på menyen i dag, dette er en skikkelig middagsmeny egentlig. Til frokost så skal jeg spise den boksen med pasta bolognese som jeg har. Til middag så har jeg veldig, veldig lyst på pannekaker. Og til kveldsmat så skal jeg lage pasta pesto. Jeg er veldig pasta-addikt, og siden det er det jeg har mest av i huset akkurat nå, så er det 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 går i. Forventningen jeg hadde for denne uken var
veldig blandete. Forventet at det kommer til å bli mye pasta. Det første jeg kommer på at jeg trenger, det er pasta. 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 Man må bare kjøpe noe mer pasta. Ja, det fungerer. Jeg har bestemt meg for at denne pannekakerøra, den skal jeg ta helt på fri om. Det gikk overraskende bra til å være på frihånd. Hva er det der? Da er vi over på kveldsmaten for i dag, og da får jeg endelig bruk for pasta. Det er kanskje det beste med å bo alene. Jeg kan spise pasta så mye jeg vil. Og så er det jo åpenbart at man ikke kan ha forskjellige retter hver eneste dag. Så når jeg løste det, så var det å spise ting om igjen for å spise opp det man har. Med mye gjentakelse, men det gikk bra. På menyen i dag så er det restepannekakker til frokost, som jeg spart fra i går. Gleder meg veldig til den. Til middag er det stekt ris, som jeg egentlig aldri har laget hjemme før, så det blir veldig spennende å teste ut det for første gang. Går antageligvis ikke bra. Og til kveldsmat så jeg har en del bananer, og jeg får ikke lov å kaste ting, så da blir det havregryn. Let's go, pannekakker! Jeg vet ikke om dette bare er meg, men jeg synes nesten at pannekaker dagen etterpå er nesten like godt som dagen før, om ikke bedre. Da var vi over på middagsretten for i dag, og stekt ris er en perfekt måte å rydde i kjøleskapet, for du kan egentlig ha hva som helst oppi der, så lenge du har ris. Så oppi min stekt ris, så blir det ris, egg, gulrøtter og mais. Å bruke ting som du har i skapet er kjempebra for både deg selv og miljøet og lommeboka og alle. Min egen innsats denne uken vil jeg si er på en femmer, kanskje. Ikke en sekser, for jeg synes kanskje ikke at de fem produktene jeg valgte var de beste produktene. Kunne valgt noe med litt mer næring og proteiner. Men fem, for jeg ikke forventet at jeg kom til å klare å leve av bare ting jeg har i skapet, pluss de fem ekstra tingene. Noe som jeg har. Jeg åpenbart lever av nå, så det er jo bra. Men ja, alt i alt, tusen hjertelig takk for at akkurat du har sett på. Husk å legge igjen en like. Kommenter gjerne i kommentarfeltet hva dine must-have fem ting hadde vært. Og selvfølgelig, ikke glem å abonner på Jubel. Det kommer ganske mye kul content her, så det er lurt å følge med. Så da var det bare å starte en ny uke og lete mer i skapet. Jeg tror jeg brukte opp alt jeg har i skapet nå.